Ja, dette også min første fulle arbeidsdag på Riksteatret. Og det litt vanskelig å undertrykke gleden jeg kjenner. Jeg har sett fram til dette siden, ja, altså et helt år, siden april i fjor. Og nå har jeg nettopp hatt mitt første møte med hele huset. Det altså så morsomt, og så gledesfylt, og så stimulerende. Riksteatret et enestående teater, bokstavlig talt. Det det eneste teatret i landet som favner hele landet, som har det som oppgave. Og ved å nå alle så betyr det også at vi skal samle landet. Og det kan jo lyde litt, nesten litt vidløftig. Men det noe av det som også stimulerende, det noe av det som gjør at jeg synes dette er spesielt morsomt. Det kanskje viktigere enn noensinne at vi tar vare på det som vår kultur, og det som uttrykker hvem vi og ikke bare uttrykker det, men også former det vi og det å få gjøre det på en sånn måte at det like gyldig for folk fra Haugesund som i Elverum, Kolvereid, Arendal, Finnsnes, Lyngdal, det helt spesielt. Men skal vi lykkes med det på en måte som har mening utover de rene fynord, så det vi må by på, det må være av aller ypperste kvalitet. For å si det veldig enkelt, Riksteatret skal by på det beste for de fleste.